Vårt lokale golfes Erik Tage Johansen kvalifiserte seg for andre året på rad til den prestisjetunge Europatouren i vinter. Nå er han hjemme om på snarvet sitt, men har travle dager på mange kontinent. Turen hjem kommer fra en turnering i Malaysia, og Europatouren går videre i Marokko. Det er herlig å få den kontinuiteten i det, at du er med, du kjenner guttene, du vet hvordan ting fungerer. Så den rutinen du får med det er veldig positivt. Vel hjemme har golfspilleren trukket innendørs for å trene i den splitter nye golfsimulatoren hos Action Ball. Akkurat nå er det for mye snø til å egentlig gjøre noe konstruktivt ute. Så det er herlig å kunne komme inn og få teste det og litt avbrekk i det hele. Du ser jo ut som du treffer det du skal òg, mer eller mindre. Det er ikke så mye å gjøre. Nei, en får en god følelse med det. Og en, selvfølgelig, de har alltid noen sånne sjutriks og litt sånn hvor en skal lære seg å få slå for å få det optimale ut av det. Men det gikk ganske kjapt å få med seg. Så jeg likte det. Det er altså tredje gang han nå forsøker seg mot de beste spillerne i verden. Og selv om starten på årets tour ikke har svart helt til forventningen, føler han at han er på god vei. Målsetningen min er å komme opp og være med og konkurrere om å vinne. Jeg har ikke helt kommet der ennå med å ha de resultatene jeg har sett for meg. Men å komme ut, være med og konkurrere og være med på siste dagen for å kjempe om mesterskap, det er det jeg har lyst til. Det bekrefter også Darren Webster Clark, som er en anerkjent trener på Europatouren. It is a game about inches. I mean, the difference from making the cut one week to missing the cut, it's maybe one missed putt, and that's the ball just hanging on the lip of the hole. So he's very close. He's got the game. That's the important thing. I mean, there's guys out there who just don't have a chance. They don't have the complete game. Eric does. I've seen him a lot of years and watched him with his trainer. They've done really well. And he's just got to get the inches going in the right direction and make a few cuts, finish high in a few events, and he'll keep his card and then he can move on from there. Golfentusiaster hjemme følger Tage og hans prestasjoner på nettet når han i aksjon, og han tror at veien helt til topps ikke alt for lang. Jeg vet at jeg jobber bra og jeg jobber på rett vei. Har du et langt stykke igjen før du gang etter gang, turnering etter turnering, tar denne cutten og er med og spiller de to siste dagene? Jeg kan ikke si om jeg Du har dager du føler du er mil ifra det, men i virkeligheten så vet du at du er ganske nære.